La oss begynne med å se for oss jordkloden vår. Sett fra verdensrommet. Den blå planeten. Og alle menneskene som har bosatt seg rundt omkring. Vi har vært på reis. Fortelling med elektronisk musikk og kunne sitte og høre på og også kunne sitte og danse da. Magisk, magisk. I wanted to support some friends, and we ended up having like the best, is it allowed to call it, party ever? It's interesting to see an old story taken into, taken with new references and in a new light. Yeah, I really like it. Recommend it.